Landsmøte, dirigenter. Jeg er ungdom. Mor mi vil kanskje påstå noe annet. Vi tok nemlig en test på Facebook. Henne mentale alder var 28, min var 48. Nå har det seg en gang slik at min fysiske alder er 21. Så jeg blir nødt til å leve en nære år med de reformene som regjeringen nå holder på å innføre. Og en av de mer omfattende reformene de holder på å innføre er politireformen. Etter 22. juli så sa jeg at noe måtte gjøres. Men det var ikke nødvendigvis at den så at det var for mange politidistrikt og at det var for mange lensmannskontor som var problemet. Problemet var hele ledelse og kultur. Om man skal ha et nærpoliti, så regjeringen så fint kaller det, så nøtta det ikke å legge ned lensmannskontor over hele landet. Det blir ikke nærere folk politiet om man legger ned lensmannskontoret deres. En kilometer er allveg en kilometer, og med beredskapshensyn så er både avstand og ikke minst tid kjøleviktig. En kan for eksempel ta lensmannskontoret i hjemkommunen min, Surndalen. Der hender det at lensmannskontoret har vakt for de fem kommunene Surndalen, Rindalen, Harsa, Aure og Smøla. Det er et samlet areal på 3224 kvadratkilometer, altså litt over 7 ganger størrelsen til Oslo. Når de da har ei patrulje på dette området, så sier det seg selv at det kan ta litt tid. De kan være langt inn i Trollheimen på noe søk etter personer som er bortkommet der. Og hvis det da skjer noe på Smøla sammen oppå, så kan det fort gå en 6-7 timer, kan en fort rekne på den ene patruljen. Og jeg vil ikke kalle det kjølenært politi. Og det forutsetter jo selvsagt at ferien går. Og det gjør det. Det gjør de jo ikke hele døgnet, så det er jo ikke allveg en kjemse på Smøla. Vi i Senterpartiet mener derfor at den ikke har råd til å begynne mer politiet enn det alltid har gjort. Vi bør gå for fylkesvise politidistrikt, og vi må sørge for at vi har lensmannskontor i hele landet med mye godt innhold. Det nøtter ikke bare å ha skiltet på veien. Vi vil ikke at den bare skal legge på noe klatter med smær på brødskiva. Vi vil smær tjukt på over det hele. Politiet skal være nære folk. Vi er derfor flere fylke, så når vi skal til å ta opp resolusjoner som skal fremmes, så vil vi få med en resolusjon om politireformen og politi i hele landet. Takk for meg. Da det nummer 27. Eline Osrud, deretter nummer 263, Magnus Myhrvold.